Solveig. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skalde i deg? Nei. Vi har bare våget ikke. Jeg for verdifull for ham. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe seg fra. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Come on.
hva som skjer. Lastebilene. Nå med sjansen. Dør I gang til å vente nå. Du følger etter dem. Dette vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Det ingen kommando. Det datteren min. Men jeg tar det! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?